man sitter der med tre godt voksne menn, sitter og spør deg om alt slags de graver I seksuallivet ditt, de spør deg om ja, alt. De kan stille som for tok han deg på puppen, eller tok du han på penisen, altså sånne detaljerte spørsmål. Vi vurderte det slik at det var brudd på bibelske prinsipper, og vår oppgave som hyrde å holde menigheten ren. Du føler deg så liten. Så spør han, masturberte av kjønnsorganet ditt til orgasme, stiller han deg. Jeg 18 år på et rom alene med en mann på 45. Jeg bare... Kom kyssing og beføling. Hun har også sagt at det ble utført oralsex. I store og hele så det det jeg husker. Som det siste, hvor jeg da våkner om morgenen uten klær. Og ikke vet hva som har skjedd. De må jo ha en konvolutt med mitt navn på. Og den skal jeg se. Det ikke snakk om noe annet. Fader vår, du som himmelig, hellige vorde ditt navn. Alle pengene dine, alt fremstilt for Guds rike. Kom ditt rike, skje din vilje. Vår oppgave som hyrde å holde menigheten ren. Gi oss I dag vårt daglige brød. Det ikke en plass jeg føler meg trygg. Av dem der har dyret merke. Forlat oss vår skyld. Amen. Jeg visste jo at det skulle være grusomt. Krig og ildkule, og vi så jo masse illustrasjoner om at liksom Jehovah og Jesus og englene står I himmel med sverd, og så ser du mennesker som brenner opp, og det var jo helt forferdelige bilder å se som liten. God will enrage the sovereign of the universe. Men jeg ble fortalt at når dette skjer, så sitter vi I rikets sal med en sånn gylden boble rundt oss. This will start the battle of Armageddon. Armageddon var aldri skummelt for meg, fordi jeg var alltid veldig overbevist om at jeg skulle overleve Armageddon. Louise har vokst opp I Jehovas vittner. Her har hun blitt opplært til at dette livet en venting på det evige liv I paradis, som skal oppstå etter at Gud har ryddet ut alt ondt I dommedag, eller I Armageddon, som Jehovas vittner kaller det. Jeg var liten og ble fortalt at det var sånn det var. Det var verre da jeg ble tenåring og begynte å gjøre ting som kanskje ikke var greit I forhold til reglene. Og ble ordentlig redd for at jeg ikke kom til å overleve Armageddon. Det var mye snakk om krisesekk hjemme. Vi skulle lage oss en overlevelsesekk, sånn som folk som lever I utsatte jordskjelvområder blir nå. Ja, mat og vann og... Pappa hadde øvelse med oss, sånn. Ut I bilen, nå kommer Armageddon. Nei da, ha. Og sånn familiestudieskuespill. Hva gjør vi da, dere? Hva tar vi med oss? Bibelen. Det var mye hype I 2013 spesielt, om at vi måtte være klare til å kunne springe ut døra. Vi visste ikke hvordan siste dagen ville være. Det var mye snakk også om at kanskje vi måtte gjemme oss i kjellere eller sånn. Vi var så veldig forberedt på at vi skulle bli forfulgt. Vi visste ikke hva som kom til å skje. Kanskje vi kom til å bli drept, ikke sant? Kanskje vi ville bli tatt til fange I fengsel, torturert. Men vi måtte huske på at vi skulle være soldater I kamp, og at vi aldri skulle gi opp håpet. At vi skulle være martyrer. Hva tenker du annerledes I livet ditt nå I forhold til tidligere? Mest av alt så tenker jeg på friheten. Både fysisk, men også mentalt. At jeg får lov til å tenke det jeg har lyst til å tenke, og det jeg vil. Det ikke som å tenke det jeg blir fortalt. Så jeg ikke liksom tynger av frykt lenger. Og det jo bare frihet I seg selv. Hva slags frykt da? Frykten for hvis du gjør noe galt, så kommer du til å dø. Og du kommer til å miste alt. Har det vært vanskelig? Ja.
Gratulerer med dagen! Kommer sol eller Ja, ja, ja. Hallo! Ida har også vokst opp I Jehovas vittne. Da vi møtte henne, var hun student, bodde I kollektiv I Oslo og feiret 17. mai for tredje gang I sitt liv. Jeg har jo aldri gått I tog, og når vi øvde på, eller når de øvde på 17. mai-sanger og sånn, så bare deltok jeg ikke I det, jeg gjorde noe annet. Jeg husker nesten ikke, men... Men det liksom forbudt å gjøre noe? Og delt, altså? Ja, altså, greia til Jehovas vitner at man ikke skal være nasjonalistisk, da. Man var jo aldri I byen, da. Man var alltid litt ut på landet, og gjerne grillet en stor hage til noen og sånt, og var litt vekk fra det hele, da. Ida jo så grei, så omgjengelig, men hun har holdt liksom, det som litt negativt, har holdt tilbake igjen. Ikke fortalt oss. Det helt sant. Fine folk I fine klær. Man forholdt seg ikke så mye til det å være jordsitten som barn. Men når man blir ungdom, det jo egentlig den alderen man skal utforske seg selv, og finne hvem man og ting ble strengere. Hun fikk jo ikke lov å bli med I bursdager. Hun fikk ikke engang lov å liksom, være med oss på fritiden. Hun måtte si nei til å liksom, være med jentene. Når hun var en god gjeng, så var hun altså, nei, jeg kan ikke. Living in a lonely world. Og det forstod ikke med der og da at det var på grunn av religionen. Altså, når man begynner å bli ungdom, så begynner jo seksuallivet, og man begynner å bli nysgjerrig på det. Og det var I hvert fall en fy ting. Det var jo den største synden. Nå det 4 år siden jeg ble ekskludert. Jeg hadde en løsaktig oppførsel. Når jeg sluttet å gå på møter og være aktiv og sånn. Jeg hadde fått meg kjæreste som ikke var et jordsittende. Og jeg nevnte at jeg hadde lyst til å studere, og det var veldig sett ned på. Man skal bruke mest tid på organisasjonen da. Det var egentlig ganske sånn, det var kjipt, men det var også en lettelse. Sånn, ok, nå det dette som kommer til å skje. Ida var 23 år da hun ble utstøtt fra Jehovas vittner. Hun var døpt og mistet dermed alle hun hadde vokst opp med. Merker du på sosiale medier da, hvor du har Facebook-venner og følgere og sånn, hvor du bare raser ned. For da må du ta avstand fra meg. Da jeg liksom... Bad. Som Jehovas vittner skal du unngå ekskluderte helt og holdent. Også familien skal kutte kontakten. Kun helt nødvendig kontakt om familiesaker tillatt. Jeg husker pappa skulle kjøre meg etter jeg hadde fortalt det hjemme I leiligheten min. Og da liksom sånn farvel. Da har liksom helten din der som sitter I bilen og griner. Og det bare så fælt, for det sånn... Jeg jo her. Jeg lever. Kan vi ikke bare være sammen? Please, liksom. Men... Sånn det bare ikke, dessverre. Etter 300 meter, kjør ut av rundkjøringen på den andre avkjørselen og kjør der. Vi skal kjøre forbi mamma og pappa sitt hus. Jeg gruer meg veldig. Og jeg litt sånn nervøs at de skal være hjemme. De skal være ute av huset, og at de skal se hverandre. For 4 år siden gikk Louise ut av Jehovas vittner. Foreldrene måtte bryte kontakten med henne slik trossamfunnet forventet.
jeg vil tippe at de sint på meg, sånn, sånn som man sint på barnet sitt når de ikke kan forstå hvorfor barnet ikke kan gjøre det rette tingen, på en måte. Så her min gate. Så, ja. Huset til min pappa det hvite med rødt tak, som det veldig røde taket her, det som delt I to Thomas-boliger her. Det her. Her jeg vokst opp. Du velkommen inn I det huset? Nei. Det tror jeg absolutt ikke at jeg Hvis du som har barn skulle tro at det eneste måten du kunne redde barnet ditt fra evig tilintetgjørelse, var ved å ikke snakke med dem I noen år, frem til Armageddon kom, så hadde man gjort det samme på en måte. Det synes veldig synd på dem. Jeg tror de har det vondere enn jeg har det. Jeg tror jeg blir redd også. Det kommer alltid til å være en liten nagende stemme som tenk om vi tar feil. Og så har de gitt opp meg for alltid. Alle kan ændre sig. Og det godt at tænke på, når vi går ud. En af de største glæder, vi kan opnå her I livet, det at kunne hjælpe andre til at lære Jehova. Vi elsker Jehova, og vi gør det, fordi vi kender ham. Vi kender ham for alle de fantastiske egenskaber. I fjor sommer fik jeg komme på indsida af Jehovas vittner sitt internationale stævne, som samlet til sammen 26.000 medlemmer på Brøndby stadion. Så bra! Målet var å forstå mer av Jehovas vittner. Trossamfunnet hadde I fjor 12.680 medlemmer I Norge og mottok I underkant av 7,5 millioner kroner I statsstøtte. I tillegg får trossamfunnet kommunal støtte I 307 norske kommuner. Vi følger Jesu fodspor, og vi gør vores egen tro stærkere, når vi går ud og fortæller andre. Jehovas vittner har rundt 8,5 millioner medlemmer verden over. Disse må følge organisasjonens regler om å ikke engasjere seg politisk, unngå feiring av høgtider og bursdager, ikke motta blodoverføring og la mannen stå over kvinner. Det viser seg at trossamfunnet også har et slags internt rettssystem. Det at være Jehovas vidne, det drejer sig først og fremmest om at følge Bibelen som lærebog. Vi betragter Bibelen som vores håndbog, som fortæller os, hvordan man bør opføre sig, hvordan man bør være. Og det drejer sig også om at få ligesom forklaring på, hvorfor der så meget ondskab I verden, hvad vil enden på det blive. Og det jo sådan set det, vi venter på, at Gud vil gribe ind en dag, og så vil han skabe et paradis på jorden. Og så forbereder vi os sådan set til at leve I det paradis. Dennis såkaldt eldstebror I en dansk menighet. Som eldstebror har han blant annet makt til å utstøte medlemmer som bryter reglene I organisasjonen. Det ikke noen tung byrde at følge de bud Jehova gir. Så vi skal ha den vendt om, og vi skal spørre oss selv. Så det liksom en fotballspiller, der ikke vil spille efter reglene, så han blir satt utenfor banen, inntil han sier, ok, jeg vil gerne følge reglene. Og sånn det også her. Og heldigvis, de fleste udelukket, de fleste udstøtte, langt de fleste kommer jo tilbage igen. Hvad årsaken til at familien skal ta afstand fra den som utelukket? Det fordi Bibelen giver det råd, hvor man siger, hvis der nogen, der ser ud som om, han er en kristen, men har den eller den eller den opførsel, og vedkommende ikke ønsker at ændre sind, så vil vi gerne lære ham, altså hvis han bliver ved med det, jamen, så han jo på en farlig kurs. Dennis og kona har to barn. Blir barna utstøtt, vet de hva de må gjøre. Jamen, hvis man har lovet Gud, at man vil følge hans normer, og pludselig ikke gør det, så konsekvensen, man bliver udelukket. Og det betyder, at venskabelige og familiære bånd, de brister, så har vi ingen familiære eller familiemæssige tilknytninger.
Hvad er årsaken til det? Det er, at vi igen følger Bibelens budskab, der siger, at det er sådan, Gud forventer, det skal være. Det er svært at forstå. Det er det. Men, og det er også svært for os, men vi gør det, fordi vi bliver bedt om det via Guds ord. Dette er min fjerde feiring, ja. Jo og Sittner, de feirer ikke bortsett de. Man skal liksom ikke hedre seg selv, det er bare Gud som står i fokus. Det er liksom den konklusjonen de har dratt da. Hei! Hallo! Gratulerer med dagen! Tusen takk! Jeg følte meg litt utenfor. Når jeg var liten, for alle andre i klassen hadde jo bursdag, og jeg var alltid den eneste som ikke kom, så snakket jo alle om festen og sånt dagen etterpå. Hei, takk! Jeg fikk melding av pappa i dag, rett før 11:30. Da stod det sånn 27, masse sånn kyssemoner, masse hjerter, og jeg bare, pappa! Og det sånn, det sånn bittersweet da, fordi jeg vet jo at han bryr seg. Han gjør det. Jeg felt en liten tåre da når jeg fikk den meldingen, men sånn er det bare. Ja. Hjørnet for deg som fyller ditt år, ja, deg vil vi gratulere. Alle i ring omkring deg, vi står og ser når vi vil marsjere. Jeg vet at jeg ikke kan ha noe håp om det, men det er sånn at de som ringer seg, vi vil ha kontakt igjen, du kan få være med i livene våre. Men det er litt fint også noen ganger, sånn som i dag da, pappa gir meg litt oppmerksomhet på at det, ja. Det er jo 27 år siden favorittungen ble født. Den eneste datteren han har da, jeg tror det er noe spesielt med det. At man har to gutter, og så er det liksom den lille datteren. Jeg kommer alltid til å være den lille jenta hans, det gjør jeg nok uansett. Da er Rikets salm her. Hva slags minne har du herfra da? Masse fine. Jeg tenkte liksom... Begge søstrene mine har jo via seg denne Rikets salm. Det har vært et bryllup til masse venninne og kompiser som har gifta seg her. Masse fine seremonier. Mormors minnetale da mormor døde var her. Og så masse dårlige. Og nede i kjelleren, så er det eldste rommet, hvor jeg har vært i domsutvalg mange ganger. Jehovas vittner har et slags internt rettssystem basert på deres tolking av Bibelen. Er det mistanke om at et medlem har brutt reglene i organisasjonen, må vedkommende møte i et domsutvalg. Louise har vært innkalt til 4 domsutvalg og blitt ekskludert en gang. Hun viste såkalt ekte anger og fikk komme tilbake, men valgte senere å forlate organisasjonen. Årsakene til domsutvalget var ungdomsforelskelser. Da sitter du med 3 eldste brødre, så de skal vite om du har utøvd porneia eller om du har utøvd utukt. Ifølge Bibelen så har utukt vet ikke, sier at du tar på brystet til en annen person uten å være gift, noe kline. Da det er utukt i oppførsel. Så alt som er på en måte uskyldig seksuelle ting, det er utukt. Jeg vet ikke hva som er, ingenting som er uskyldig i Guds øya, men ja. Og så porneia, som er da utstøtelsesgrunn. Det er alt av å ta på hverandre oralseks, seks, ikke seks, men liksom alt, hender, alt sånne der ting da. Det er alt som er seksuelt uten klær, basically. For å finne ut om det skal bli domsutvalg, har gjerne eldste brødrene først en samtale med den mistenkte.
er 18 år på et rom alene med en mann på 45. Han ville bare hjelpe, og han var desperat til å vite hvor stor synden egentlig var. Så spør han, masturberte han kjønnsorganet ditt til orgasme, stille han meg. Jeg bare, nei. Jeg gikk ut derfra og tenkte bare sånn, hva var det som akkurat skjedde? Også i domsutvalget har både Louise og Ida fått intime spørsmål fra eldstebrødrene om hva de har gjort med kjærestene sine. Man sitter der med tre voksne, godt voksne menn, sitter og spør deg om alt slags de graver i seksuallivet ditt. De spør deg om ja, alt ubehagelig. Og det er sånn du ikke ville snakket med foreldrene dine om en gang, kanskje. Og så sitter du der med liksom tre menn som er litt sånn oppe i systemet og i det hierarkiet, og bare, du føler deg så liten. De kan stille, som for, tok han deg på puppene, eller tok du han på penisen, altså sånne detaljerte spørsmål. De kan stille sånn, var dere naken da? Ble dere naken da? Og som oftest er det bare grått gjennom det, fordi at du er så flau, og du er så skamfull, og ikke nødvendigvis at du er flau over det du har gjort, men det er skamfull. Du får en skamfull følelse når du sitter der uansett. Føl deg som et lite insekt som skal bedømmes. Noterte deg underveis når dere hadde det møtet? Ja, det tror jeg. De pleier vanligvis alle tre å notere. Alle har notatblokk og penn. There's Warwick's headquarters right now. Okay. And their security vehicles are out there. Vi ved hovedkvarteret til Jehovas vittner sammen med Mark O'Donnell, som har vokst opp I trossamfunnet. They taught me that all other religions are false. All governments are controlled by Satan. Her inne blir organisasjonen styrt av disse åtte mennene, som skal være utvalgte av Gud. They control the policy of every living Jehovah's Witness on the face of the earth, over 8.5 million people. Mark forlot Jehovas vittner for snart 7 år siden. De siste årene har han vært sentral I å lekke hemmelige interne dokument fra organisasjonen til styresmakter og advokater. Dette har ført til avsløring om hvordan Jehovas vittner har skjult en rekke overgrep. We've told you the stories of women who claim their Jehovah's Witness congregation did not report their claims of child sex abuse. I tillegg at organisasjonen lagrer sensitive personopplysninger I såkalte blå konvolutter I sine konfidensielle arkiv. Vet du hva de gjør med det de har notert under domsutvalget? Altså, jeg vet ikke, fordi at jeg har alltid blitt fortalt at det blir makulert når du ferdig. Så jeg vet ikke om de har liksom bare ødelagt alle filene som de sier at de har, eller om de faktisk har beholdt det da. Jehovah's Witnesses do not delete that data. They would store the sexual sin that got them disfellowshipped. So the elders in a judicial committee would meet and they would write very detailed notes and decide to disfellowship a person. And that information goes into an envelope, and it is kept by the congregation, and a copy is sent to New York, and that information is stored permanently. Do you know this for sure? Do you have documents yes. that prove it? Yes. We have secret internal documents that have been released from insiders in the organization, such as the branch organization manual, the circuit overseer guidelines, and many other documents. Tanken på at de skal ha så sensitiv informasjon om ting som jeg helst vil glemme, at jeg måtte fortelle dem, at de fortsatt har det liggende et sted, hvis de har det, det gjør meg veldig kvalm, egentlig. Det liksom sånn. Jeg klarer over at det jeg vokste opp I en løgn, på en måte, men ikke at det skulle være så direkte I ansiktet mitt løgn om privat informasjon og så videre. It is an organization of fear. It's such a closed society.
Hei, god dag. Det Ida Kåre som ringer. Jeg var tidligere et medlem av Jehovas vitner, og jeg vet at det blitt lagret en del sensitiv informasjon om meg, som jeg ønsker å få innsyn i disse såkalte blå konvoluttene. Jeg vil gjerne ha innsyn i de blå konvoluttene om meg. Lurt på om du kan hjelpe meg litt med det? Ja, jeg vil ha det tilsendt til meg. Ida og Louise har bestemt seg for å finne ut om Jehovas vitner har lagret intime opplysninger om deg fra domsutvalget. Ja, det har vært kjempefint. Tusen takk for hjelpen da. Greit, ha det godt. Ifølge lekka interne dokument skal notatene fra domsutvalget makuleres, men et sammendrag skal lagres i en lukket konvolutt og arkiveres. Etter hvert får jentene svar. Svar som skaper mer uro og flere spørsmål. Og da det slik at Nygaard har hevdet at hun ble utsatt for et seksuelt overgrep 10. mars i 2018, og da har formidlet dette til de eldste i menigheten, og har anført at hun da ikke kan ekskluderes om dette faktumet legges til grunn. Det var en venn og jeg som var og spiste middag. Det var ikke veldig sent på kvelden, liksom, men vi ble enige om at jeg skulle ta en liten hvil. Slik startet historien til 48 år gamle Gry. Denne artikkelen skal studeres i uken fra 16. til 22. En historie om det hun i dag kaller et seksuelt overgrep, som endte med at hun ble ekskludert fra Jehovas vitner på grunn av seksuell umoral. Du er verdifull i Jehovas øyne. Temaskriftstedet lyder. Han husker jeg mistet jo absolutt alt jeg hadde av nettverk. Familien min. Barna mine. Mora mi, alle i familien som tilhører organisasjonen, mistet jeg jo kontakten med. Jeg ønsker meg tilbake til Jehovas vitner. Det er der jeg har lyst til å fortsette å leve. Det er der jeg har levd hele livet mitt. Det er der jeg føler meg trygg. Jeg får jo ikke tilbake det livet jeg hadde. Det gjør jeg ikke, men jeg kan få tilbake barna mine. Det har vært veldig, veldig vanskelig å ikke. Gry har to sønner på 19 og 25 år som begge Jehovas vitner. De har kun nødvendig kontakt med mora fordi hun ekskludert. Slik organisasjonen krever. Det er 2,5 år siden natta som endret alt i livet til Gry. Jeg møtte en venn inne i byen og spiste middag sammen. Og senere på kvellinga så skulle jeg hjem. Og så spurte han om jeg ville hvile meg litt på hotellrommet før vi gikk videre bortover. Hva var årsaken til at du skulle hvile? Fordi jeg har en sykdom, og det er ME. Så jeg blir veldig fort sliten, og jeg opplevde det som om at han ville vise meg omtanke da. Så husker ikke jeg så mye mer rundt det, enn at jeg våkner om morgenen uten klær. Og ikke vet hva som har skjedd. Tenkte du at du kanskje var voldtatt? Jeg tenkte ikke den tanken da. Fordi jeg tenkte først og fremst på min egen skyld. Og at jeg følte at dette ville jeg snakke med de eldste om. Gry var separert, men Jehovas vitner definerer det som fortsatt gift. Etter et formelt møte med to eldste brødre, ble Gry kalt inn til et domsutvalg. Her ble hun ekskludert på grunn av seksuell umoral. Hun søkte flere ganger det interne rettssystemet i Jehovas vitner om å bli tatt opp igjen,
Men eksklusjonen ble opprettholdt. Til slutt så jeg ikke noe annen mulighet enn å prøve noe annet enn det interne systemet i menigheten. Da. Jeg ringte da til advokaten for å høre om det var noe juridisk som kunne brukes. Da. Gry tok saken til forliksrådet. Eksklusjonen av Gry Helene Nygaard fra Ski menighet av Jehovas vitner er ugyldig. Dommen den ble i min favør. Ski menighet av Jehovas vitner dømmes til å betale erstatning til Gry Helene Nygaard. Så det var en veldig lettelse. Plutselig føler jeg at jeg hadde... Jeg er et menneske i systemet som har rettigheter. Noen hører på meg. Hallo. Takk for sist. Men det stoppet ikke her for Gry. Da er vi på innspurten. Ja, vi er det. Som føles det? Det er veldig, veldig rart. For jeg føler på en måte at jeg var igjennom en minivariant i sommer. Mhm. Men nå føler jeg at det har eskalert så veldig, så for meg er det så mye som står på spill. Jehovas vitner svarte på dommen i forliksrådet med å saksøke Gry. Hei, René. Hallo. I februar i år møttes de i Follo tingrett. Her var Jehovas vitner klare til kamp for religionsfriheten og retten til å selv bestemme hvem som får være medlem i trossamfunnet. Da er retten satt, og Follo tingrett skal behandle sak som da er reist av Jehovas vitner Ski menighet mot Gry Helene Voldan Nygaard. Altså, et religiøst domsutvalg blir jo først nedsatt hvis det har blitt begått en alvorlig bibelsk synd. Når et slikt domsutvalg starter, så begynner man naturlig etter møte med en bønn til Jehova, hvor man ber om at hans ånd var til stede, og at man var hjelp for alle som sitter der. Vi ser på dette som et religiøst spørsmål som liksom er utenfor da, hva domstolene har noe med å gjøre. Da har vi kommet til forklaringen til Nygaard. Så hvis du vil ta plass bort ved vitneboksen. Hvordan fikk du vite hva som hadde skjedd? Da vi gikk ut av hotellrommet, så sier han til meg at han hadde veldig dårlig samvittighet. Han hadde gått over grensen på Porneia. Så fortalte han meg at han hadde hatt oralseks med meg. På meg, vil jeg si da. For å si det sånn. Jeg tenkte at det eldsteordningen som sånn, det var veldig naturlig for meg å tenke at det var der skal jeg søke om å få hjelp. Kan du si litt om hva betrodde Nygaard til deg og dere? Altså den skriftlige meldingen da, sms'en, den gikk ut på at jeg er usikker på om jeg har overgått grensen med tanke på å ha sex utenfor ekteskapet. Vi er to eldste i skimennet som undersøker hva Gry har å si. Hun får forklare seg, vi lytter til henne, og finner ut at saken er av en såpass alvorlig karakter som Bibelen knytter til alvorlig synd. Og da, på bakgrunn av det, så oppretter vi et domsutvalg. Ble det sagt noe konkret fra Nygaard om hva som skulle ha skjedd på det hotellrommet? Det har vært snakk om kyssing og beføling. Hun har også sagt at det ble utført oralseks. Sa hun noe mer om i hvilken situasjon det siste forekom? Ja, det var jo åpenbart han som var på rommet da, som utførte det. Gry fremstiller jo da det her som at det ble utført mens hun sov. Så det var dere kjent med? Det fortalte hun, ja. Har dere vurdert spørsmål om frivillighet i forhold til dette seksualoverbruddet? Nei, det har vi ikke. Nei. Og da spør jeg om du forsikrer at du vil forklare den rene og fulle sannhet og ikke legge skjul på noe. Det forsikrer jeg på ære og samvittighet.
få lov til å sette deg ned, og så får du første spørsmål fra advokat Kristiansen. Vi beholder denne begrensede medlemskapsinformasjonen for å beskytte og dra omsorg for medlemmer av menigheten og holde menigheten ren i harmoni med Jehovas vitners religiøse tro og slike skriftsteder som 1. Peter. Det står liksom navn, kjønn, adresse, mobiltelefon og sånn. Dåpsdato, personnummer, eksklusjonsgrunn, og så står det et skriftsted, Galaterne 5:19. Det er klart hva slags gjerninger som kommer fra kjøttet. Hor, umoral, utskeielser, avgudsdyrkelse, trolldom, fiendskap, strid, jalousi, sinne, selvhevdelse, misunnelse, full festing. De som driver med slikt skal ikke arve Guds rike. Så de mener vel at jeg er i den kategorien der, da. De har oppgitt personopplysninger som er relevant i henhold til personvernforordningen. På en måte som gjør at det ikke går ut over andre berørte parter. Men det har de jo mer. I svaret fra Jehovas vitne er det ingen opplysninger om at de har lagret sammendrag av notater fra domsutvalget, til tross for at de interne instruksene sier noe annet. Vi har forsøkt å få intervju med Jehovas vitner sentralt, men har fått avslag. Hei. Heller ikke pressetalsmann i Norge eller informasjonssjef i Jehovas vitner Skandinavia ønsker å kommentere kritikk som kommer fram i programmet. Louise er på vei til den lokale menigheten hun vokste opp i. Hun vil ha svar på om de har mer om henne i arkivet. Vi har vist henne lekkasjene som vi har fått tak i om hva som skal lagres fra domsutvalget. Det står jo her rett ut at når saken er avsluttet, skal ordstyreren legge nødvendige notater og dokumenter, en detaljert redegjørelse for saken og S77-skjemaene i en forskjellig konvolutt som oppbevares i menighetens konfidensielle arkiv. Den må jeg jo ha en konvolutt med mitt navn på. Og den skal jeg se. Det er ikke snakk om noe annet. Jeg nekter dem å ikke vise meg det. Louise har ikke vært i rikets sal siden hun gikk ut for 4 år siden. Så det er godt mulig at søstren min er der. Godt mulig at mamma er der. Bestefar. Jeg vet ikke. Jeg er veldig nervøs for hvem som er der. Gud, jeg snakker mye når jeg er nervøs. Jeg klarer ikke å slutte å tenke. Ja. Jeg tror vi kan skru av lampa nå. Men jeg kan gå her, da slipper jeg. Hvor er salen, da? Du ser det hvite huset foran oss. Salen er inn til høyre den veien. Ja. Jeg tror jeg så søsteren min der inne. Så da er det den fysiske mappa som er i rikets sal nå i arkivskapet. Den får jeg ikke ta med meg. Nei. Nei. Det vi har på deg, det er det lovverket sier deg greit. Hva skjedde? Det gikk greit. Jeg så ingen, for alle satt lenger frem, så det var ingen som så meg. Og jeg så heller ingen. Og så bakerst på første rad så satt han ene som var med i domsutvalget mitt. Så ble han med meg ned, og så forklarte jeg situasjonen. Så var han sånn, ok, ja, men den eneste personen som har nøkkel til arkivskapet med mappen, det er sekretær og koordinator. Og koordinatoren er på ferie nå, så da må du i så fall ringe sekretæren. Så da ringte han, og så det var ikke sjans for at jeg fikk se den mappen, og jeg fikk ikke ta den med meg. Det var skikkelig ekkelt, altså. Det var skikkelig rar i stemmen. I
Ifølge personvernforordningen har Louise både rett til å se mappa si og kan kreve den slettet. Går det bra? Ja. Hallo. Ida og Louise var kjent etter at de begge var ute av Jehovas vittner. Jeg skal ta oss og møte en tidligere else i dag. Hva? Mm. Så det jeg har veldig lyst til å spørre han eldstebroren om i dag, da, det jo sånn, har dere mer lagret? Hvordan har du tatt notater? Liksom? Fordi at hans sekretæren virker så innbitt på at Nei, du har fått alt vi har. Mannen Louise skal møte har vært sentral i Jehovas vittner, som en av de eldste. Han forlot nylig organisasjonen og vil fortelle Louise om sin erfaring med arkivering av informasjon fra domsutvalg. Siden barna hans fortsatt med i Jehovas vittner, vil han være anonym. Hallo. Hallo. Louise. Hei. Hyggelig at du liksom møter meg da. Ja, det var fint. Ja, trenger for å fly. Du har jo fått se det som Jehovas vittner sendte meg av informasjon som de har lagret. Og det står jo ingenting der om domsutvalg eller noen ting. Tror du de har noe mer enn det de har sendt meg? Det vil være arkivert flere opplysninger om deg. Det vil det. Det vil det. Du har jo vært i flere domsutvalg. Og da regner jeg med at de gjorde notater, gjorde de ikke det? Masse. Du satt, ja, du satt og skrev. Altså det ene domsutvalget vil ta vare på de papirene, for hvis du anker saken din, så må de ha det liggende til neste domsutvalg. Ja. Da må de forklare seg for neste utvalg, ja. Og fortelle hvorfor vi mener hun skal bli ekskludert. Mm. Så dette er ikke noe som blir kastet, det blir tatt vare på. Om disse konvoluttene ligger i et låst rom, i en safe eller er låst i et arkivskap, så har alle de eldste nøkkeltilgang til dette. Har de det? Til dette, ja. Har de det? Ja. Har alle eldste det? Ja. Du vet ikke hvem som har lest konvolutten din, om det bare er de tre, eller om alle de andre også har lest. Jeg blir helt sånn... Det er så... Jeg har lurt i mange måneder på om de har mer. Mm. Har jeg vært litt sånn, nei, de sier de har bare det, de kan ikke ha mer. Mm. Og så hører jeg bekreftet at de som jeg har stolt mest på, har løyet meg rett ut. De har fått vite alt om meg og mitt seksualliv, for jeg var 16, liksom. De vet alt om meg, de her tre mennene. Og så lyger de til meg på den måten. Jeg synes det er så kjipt. Ja. Første spørsmål fra advokat Kristiansen. Målet med et domsutvalg er ikke å straffe eller dømme noen, men det er også å gi bibelsk veiledning og oppmuntring. Og et domsutvalg er med tanke på å hjelpe en person som faktisk er i en veldig vanskelig situasjon. La alle se på ekteskap som dyrebart, og la ekteskapet holdes rent. Og vår oppgave som hyrde er å holde menigheten ren, ifølge hva Bibelen har gitt oss veiledning om. Fikk dere på noen tidspunkt i den domsutvalgsprosessen, fikk dere noen opplysninger etter din mening om at, som indikert at hun mente at hun var blitt voldtatt? Nei, det er det som er et veldig viktig punkt å understreke, er at vi spurte henne i hvert fall to ganger, har du blitt voldtatt? Eller spørsmålet, føler du deg voldtatt? Og da er svaret veldig kontant. Nei, det gjør hun ikke. I dag har jeg ikke tvil om det som skjedde var et overgrep. Men det har tatt meg veldig lang tid å akseptere de ordene. Og ta dem i min egen munn og faktisk uttale dem. Har du gått til politiet og meldt fra om det? Nei, jeg har ikke det. Jeg orket ikke rett og slett også... Og så gå løs på det, for jeg visste heller ikke hva det ville tjene meg til. Medlemmer av Jehovas vittner er opplært til å gå til eldstebrødrene med egne synder og vanskelige situasjoner i livet. Altså,
Det er jo det beste liv de står overfor. The best life ever. Hender det at det mistanke om lovbrudd som ikke blir meldt til politiet? Altså, Bibelen sier jo at hvis man skal handle på noe, så skal det være minst to vidner. Vi handler ikke på en mistanke. Så der hvor vi handler, det er når det er noe som er helt etableret. Og så kan vi handle på det. Vi vurderte det slik at det var brudd på bibelske prinsipper. Og at slike ting ikke blir tolerert fra Jehova Gud. Så skjer det noe i Follo tingrett som skjerper interessen vår. Det blir lagt fram et notat fra arkivet til Jehovas vittner, som inneholder et sammendrag fra domsutvalget som Gry var i for 2 år siden. Og de hadde omfavnet hverandre. Utifra det som GN forteller, så husker hun ikke mer av hva som har skjedd. GN sovner og våkner opp naken i sengen. Det er denne type sammendrag med personlige opplysninger Louise og Ida frykter er lagret om deg. Kjenner du det igjen? Ja. Det ser ikke ut det. Spurte du hvilken seksuell handling som ble utført? Eller kom det fram? Var det noen som spurte om det? Jeg synes jeg husker at det var snakk om oralsex. Så nevnte du at det måtte ha vært en ubehagelig opplevelse for Gry. Hvorfor det? Ja, hun... Det er klart at det er en... Man kan jo forestille seg at det ikke var å våkne av at noe sånt skjer. Tenker du at det var noe hun var med på frivillig? Den seksuelle hendelsen som skjedde? Ja, selv om det i utgangspunktet var noe hun våknet av skjedde utenfor hennes kontroll, så når hun først ble klar over det, så var det... Virket det som at det var absolutt en noe hun likte, på en måte. Tenker du at hvis man blir utsatt for en ubehagelig seksuell hendelse, at man instinktivt reagerer på å dra derfra, uansett? Jeg tenker som så at det er den aller mest naturlige reaksjonen. Er det ikke et samtykke, så... er det jo betraktet som et overgrep, noe hun da benektet på direkte spørsmålet om hvordan hun følte det og opplevde det. Nå håper jeg på at retten gir meg medhold i dette her, og at menigheten da på bakgrunn av det rydder opp. Da er retten hevet. Takk for det. Uka her har vært vanskelig, for jeg synes så synd på mamma spesielt. Men du må ikke ha dårlig samvittighet. Jeg har ikke dårlig samvittighet, jeg bare synes synd på mamma. Det som jeg har sånn medfølelse med henne. Det er så kjipt å sitte der og se på henne, ha så lyst til å snakke til meg, og ha så lyst til å ha kontakt. Ja. Og så ikke kunne gjøre noe med det, for hun tror oppriktig at hun gjør noe riktig. Ja. Det er kjipt. Hun er så overbevist om at jeg kommer til å dø i Armageddon. Ja, men det har jeg prøvd å sagt til dem også, at hvis dere virkelig tror at jeg kommer til å dø i Armageddon, så... Hvorfor ikke snakke med oss nå? Ja, det er nå du har sjans. Ja. Nei, det er helt forferdelig. Ja. Nei. Sorry, jeg ble satt ut. Ja. Nei, men få ut følelsen, herregud, det... Nei, bare sånn. For at ingen andre... Det er jo ingen andre rundt som forstår det. Han husket oss da vi var langt nede. Salme 136, 23. Har du noen ganger følt at du ikke er noe verdt? Denne artiklen vil minne deg på hvor verdifull du er i Jehovas øyne. Kast din byrde på Jehova. Jeg er helt overbevist om at det sitter en der oppe som følger godt med.
Og det viktigste for meg at jeg har et godt forhold til Gud, og at alt jeg gjør, selv denne rettssaken, alle motivene, tankene jeg gjør, gjør jeg fordi at jeg kan si I mine bønner til Gud, jeg har en ren samvittighet, jeg har prøvd å gjøre dette her på den måten som du godkjenner. Hallo, det Gry. Hallo, Gry, det Håkon Danielsen her. Nå har jeg fått dommen. Ja, nå jeg spent, altså. Jeg skjønner det. Vi kan snakke om dette I evigheten og hvor dumt alt Men vet du hva? Nå vi heldige. Vi har kommet oss ut. Vi lever I beste velgående. Ja, noen dager mer drit enn andre. Det helt sant, og det vil nok sikkert alltid være. Vi kommer sikkert alltid til å måtte eller kjenne på det savnet og sånn. Men vi må bare lære oss å leve med det. Og så se videre fremover. Fordi altså, vi har en sjanse til å leve et virkelig liv nå. Vi trenger ikke å slavisk gå på møtene, på feltet, studere Bibelen, bare gjøre alt som forventet av oss. Vi fucking fri. Så skål for det. Bra. Ha det da. Hei, takk. Jeg dessverre ikke gitt medhold I denne runden, så du har på en del punkter ikke blitt trodd rett og slett. Yes, takk, takk. Takk for at du ringte. Ok. Okay. Da takk skal du. Hei, hei. Hei. Jeg føler meg veldig liten akkurat nå. Veldig, veldig liten. Er det noen du kan snakke med nå? Dere. Jeg har ingen.